Born High Fives heter bandet. Låta heter Monster. Hvor kommer de fra? De kommer fra Norge. Bra, og Trondheim. Bra. Da kan jeg jo gå over til SMS-inboksen, Peter til 1987, hvor det har kommet til en melding til deg, Sven. Ok. Takk for at du ødela sporten, Sven. Jævla idiot. Hvem er det som sier dette? Det er anonym. Ja. Nei, det er det ikke. Jeg har søkt opp nummeren sitt. Han heter Fredrik Hultin fra Kristiansand. Hei, Fredrik. Ja, men, Fredrik. For nye litt av det som skjedde var at du skulle komme med sport, som du alltid gjør. Ja. Og så har du altså med deg et sammendrag av en kronikk du ikke har forstått deg på, ja, som handler om noe om å finne en gyllen middelvei. Ja, så Fredrik Hultin, du har et poeng.